Kan du summere sesongen? Ja, jeg skal gjøre et forsøk. Vi lander vel på en sjetteplass til slutt her nå. Det er vel noe rundt der vi hadde en realistisk målsetning, faktisk. Litt over midten på tabellen hvis vi gjør en god sesong, og vi lander der. Og står jeg litt skuffet nå etter siste kamp, men samtidig jo, har vi spilt veldig mye bra fotball i år, skapt vanvittig mye målsjanser. Før kampen i dag så var vi det laget blant de åtte lagene som har sluppet inn færrest mål av 56 i hele andre divisjon. Så vi har gjort en god defensiv sesong i tillegg. Utfordringen vår har vært å score nok mål. Altså, vi har hatt skårt mer mål og hatt større utdelingsprosent på alle de målsjansene vi har hatt, så ville vi nok vært høyere på den pelen og kunne blande oss helt der oppe. Men det blir alltid lang sesong når det foregår over 6 måneder, og da blir det noen gule og røde kort og skader, og da blir vi litt tynne i kvalitet i bredden, slik at det går litt utover kvaliteten vår. Så det med uttelling på sjanser og kvalitet i bredden i stallen, det har nok vært utslagsgivende for at vi ikke har kommet høyere opp på tabellen enn det vi har. Selv om vi har hatt en dårlig høst, eller poengmessig, så har prestasjonene i veldig stor grad vært tilfredsstillende og gode nok til å ta veldig mye mer poeng enn det vi har gjort. Så vi har gjort mye riktig, vi har tatt store steg på det som var vår aller øverste målsetting, og det var å ha profesjonelle holdninger. Der har vi tatt kvantesprang i forhold til tidligere. Og det kan vi bare sjekke av. Det har vi hatt måloppnåelse på. Vi har hatt måloppnåelse på tabellsituasjon. Vi har aldri vært dårligere enn sjetteplass i den første serierunde, og det får være godkjent. Selv om jeg alltid skulle ønske at vi var høyere oppe på en tabell til slutt, så får vi ta ett skritt av gangen. Skal vi komme høyere opp, så må vi bruke mye mer penger og ha en bredere stall med enda bedre kvalitet.